t'as pensé à dire, j'en veux pas. Ja, det är så klart då. Rent och fint då. Och jag har en trudelutte minst av. Du var lite lej av rattet, det är säkert, men man blir aldrig lej av det. Jag var lej. Men idag syns jag bara rattet. Jag syns att det bara rattet. Bara få på lyset. Och så kände ett speciellt bord som vi kallar för Rosenborg. Det är här. Eller som Eggen ville ha sagt det. Alltså, här är inte någon Rosenborg, inte sant? Här är då ett Rosenborg, ja. Og da må du være god fotpraktiker og gjøre sånn som jeg sier, ikke sant? Altså, suksess gjennom samarbeid. Så vi holder jo tunga sånn som jeg bruker da, Nils Arne, ikke sant? Læs henger og læs unga, det går ikke lag. Det er vi lødd i dag. Så ble det litt show samtidig da. Fantastisk. Ja, det var kjempegreia. Vi får gjøre betalingen som vi pleier. Ja, du sa at du skulle... Du har ikke flere kunder i dag, da. Jeg har en klokka ett, en sånn tannpinne, men rekke... Ja. Vi tar noe litt rann? Ja, vi tar litt rann nå, ja. Er det noe konkret du tenker på med stemmen for tiden? Og det kan være noen visesang eller noe sånt. Du kan lære meg litt. Da må du synge litt til meg igjen, og så skal jeg ta fatt i det skjer. Reis på et seminar på hotell med bar. Fortsett. Det koster ikke rent lite peng. Yes. Du har vært bedre enn sist. Vva. Zza. Zza. Jeg registrerer på malen din hva som skjer når du hoster. Så står du opp i eget tempo. Takk skal du ha, jeg begynner at du... Jeg fikk mye trenger, og du fikk litt sannhøysning. Jeg fikk masse sann. Det er bra. Ha det. Ha det bra.